Idretten må selv ta et ansvar for det forebyggende antidopingarbeidet. Antidoping Norge på sin side skal tilby relevante og attraktive programmer som bygger holdninger og gir kunnskap. Antidoping Norge holder flere hundre foredrag i løpet av et år. Og for idretten er dette tilbudet gratis. De har ellers skreddersydde programmer for både særforbund, idrettslag og utøvere. E-læringsprogrammet Ren Utøver gir på en moderne og enkel måte en grunnleggende innføring i regelverket. Som utøver bør du ta ansvar, sørge for at du har kontroll på regelverket, og ikke minst stille krav til de du har rundt deg. Slik kan du bidra til å holde idretten ren.